neste kapittel. Kapittel 6-7 da. Da vi i 9 igjen. Hola, Luis here. You guys still around? Hey, hvorfor er han noen? Bashley just had to see this castle first. Perfect, because I have a present I want to give you. Medicine that will help to suppress the progress of your problem. Where do we go? Let's see. Come to the courtyard inside of the castle. We can meet up there. Ciao. Courtyard. Oh, this to that ass. Right, so creepy. Luis just said. I got it. Å oh, nei, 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 nei. Jeg så ikke at det var kråker der. Kan jeg restarte? Jeg vil restarte. For nemlig... Hola, Luis her. You guys still around? Nemlig kråker. Right, Luis just said. I got it. Guess we better get going. Nemlig kråker gir masse loot. Så må sjekke om det var en haug med kråker der. Hvor er alle krakene? Der er den. 1, 2, 3. Ikke sant? Vi tester, vi tester. Ja, det er mer oppe der, ja. Så jeg fikk bare én gunpowder. Tap av ressurs. Nå starter vi på nytt. Nå kan jeg kanskje bare skyte de, da. Hola, Luis her. You guys still around? What, what? Skip. All right, Ashley. Luis just said... I got it. Tar vi den. Guess we better get going. Og så tar vi... What? Nå flyr de ikke vekk engang. Det er så merkelig. Nei, nei. Nå ble det ikke noe loot, uansett. Herb. Du kan powder. Why is it so dark? Ooh, hello, stranger. With so many handgun available, choose the right one for you can be tricky. Lucky for you, we'll compile the list of the special characteristics of the four Stellar's choice. Punisher, this one has brilliant stability and penetration power. A laser sight can be mounted onto it, making it a very versatile weapon. Red 9, this gun develops a lot of power, but kicks like a horse. Keep it rein it in by attaching the stock. Oh, så jeg kan ha stock der. Okay. Back trail gun, ideal for quick shooting. Its compact size help free up to inventory space. Matilda, den har jeg ikke. Blacktail, a great gun, ideal for quick shooting. Its compact size also
free up inventory space. A bit unremarkable on its own, but attaching the stock lets you suppress the enemy with 3 rounds burst. Matilda. A bit unremarkable on its own, but attaching the stock lets you suppress the enemy with 3-round burst. Så det er burst på starten, da. Jeg liker Punisher, altså. Den er ganske bra. Jeg liker Punisher. Men... Skal vi se... Submachine, flash... Jeg har nok flash grenades. Welcome. Welcome. I got something new for you. Ooh! Black Ah, that black tail. Ooh. All my wares are in tip-top shape, I assure you. Ooh, nå selger han resourcer. Nei, men så kult. Magnum ammo. Ooh. Broken butterfly. Buy this gun... Buy this and get the Magnum ammo recipe for free. Ooh. An old fashioned revolver that uses Magnum. Ok, så den er Magnum. Den er ikke noe vits å kjøpe. S. Resource S. S. Gunpowder. Det spørs hvor mange han lager om gangen. 15 skade. Ammo 6, reload speed, veldig lavt, ja. Time is money, mate. Precisions. 15, ja. 1,4, 9. Reload speed, 1,2. Ganske grei. Blacktail. Er det sniper, da, eller det her? Jo, det er sniper, da. Compare. Punisher. Ok, original specs. Current spec. 1,3. Reload speed. Min er bedre da. Også max. Jeg har 24 denne. Positions. Are you just gonna stand there or what? Current og max. Men er veldig balansert da. Unntatt power. 1,6, 2,2. Jeg tror Punisher er bra altså. Og så tar vi den. 15. Ok, så den gjør bare masse skade den. Men det er Magnum. Skal vi se, jeg selger den. Thank you. Og så, hvor mye kosta? Skjønner ikke hvorfor han selger resource. Why not try your hand at a new gun, stranger? Might save your 30. Life. 30. Ja, det har vi da. Goodbye, old sniper. All my wares are in tip-top shape. Aish, let us know when you've made some room. Beep, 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 beep. Sniper. Håper den kan attache. Shotgun. Jo, sånn. Purchase, yes.
turns heads into pumpkins, mate. Take this for a rampage through the patch. Anything else I can come back anytime. Ooh, test. Zoom. Reload. Jeg vurderer om jeg skal selge den her. Nei, jeg har jo attachable mines, altså. Greit, da har vi 1, 2, 3. Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. Sell. Punisher. Flash handgun rifle. Do you much good in the grave. Bolt. Trade. Oh, nei, mangler en. Treasure map castle. Haven't been kind to us. Exclusive upgrade ticket. A single-use ticket that grants access to a weapon exclusive upgrade, regardless of access to exclusive upgrade regardless of weapons level. Ooh, 30 da, herregud. Den her koster a letter attachable case drop red herb. Kanskje jeg ikke tenkte lazy sight i stedet. Den har lyst på den nå. Hype scope. Og castle map. Så det vil si at jeg har gått glipp av... current location. Alt. Ito. Ah, ja, det vil si at jeg mistet tre ting da, som ikke var synlige på kartet. Welcome. Tune up, bye. Jeg kan kjøpe en til. You get some bang for your buck. Så har jeg craft submachine 9 rifle attachable mines, den trenger vi. Grenade har vi nok av. Welcome. What can I interest you in? Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. Okay. Sniper. Rate of fire, reloading speed, ammo cap. 10 er ganske bra. Power, den er alright. Har ikke råd til å oppgradere. Reloading speed. Yeah. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Så... Yeah, okay. Will that be all then? Pleasant travel. Flash grenades. Åh, så sur at jeg ikke får yellow herb, altså. Jeg trenger ikke å save her, trenger vi det.
big resource. Bolt. Oh. Vent. Og den bruker vanlig da, greit. Da. Men da så. På den så. Let's go. Oh sheesh. Oh sheesh. Look at this place. What is that? I'm guessing it's not for decoration. Mm-hmm. Nej, jag är inte färdig, Leon. Huh. Courtyard's gotta be through that gate. Hmm. Don't think our hosts are gonna roll out the red carpet. Crossbows, huh? Something tells me they don't want to be friends. Crossbow? What? Okay. So därför vi har sniper, ja. Things just keep getting better. Sniper da. Greit. Sniper. Sniper. Kan jeg ikke skyte dem herfra? Why not? Welcome. Wilden. What can I do you for? That cash in your pocket or your life? Easy choice, mate. Mm-hmm. Buy back. 9. Tune up. Ja, men gi meg treasure. Jeg har så mange diamanter. Ruby's all rubbish. It makes no difference. Yeah, I know. Price, well, that's our choice to make. Så da må jeg lage. This ain't a charity. Gotta select. Sniper. Trenger 3 til. Greit, vi lager masse sniper-ammo da. All right, mate. Nice doing business with you. Hvor var de igjen? Lurer på om man kan treffe herfra. Til høyre. Chapel. Gutter de folk, eller hva greia?
Kan jag sneaka på han? Oopsie. Oh, what the flopping hell. Ouch. Ew. Boot knight. Vad är det för något? Key item. Nej, det var det inte. A knife used for hunting. The base. This basic mass producted knife was made with affordable in mind, not durability. Kan lage bolts då? 6 bolts. Hey. 6 bolt var det. Oops. Går det bra, Ashley? Var det han drev og gutta? Ingenting, jo. Pass. Plagas. Kan vi åpne den? Nei. Oh, nice. Mörder. Oopsie. Det er så mørkt. Nice. Hvorfor er det... dårlig lens. Oi, ouch. Oops. Hvor er den? Der er den. Kom da. Der er den. Nice, ouch. This is my cue to get some help. Det var min cue til å bruke handgun. Ok, det var ikke nok. Ouch, motherjakker. Sniper. Jeg liker ikke sniper, men det er det jeg trenger. Craft bolts. Virkelig pusher meg med bolts, altså. Ja.
powder. Bam. Craft. Oh, what the fluff? Castle gate. Locked gate. Sheesh. Hvor kommer de fra? Skal jeg løpe da, eller hva greia? Ok, jeg tror det var løpinget. Control. Leon! Skal vi se, da blir... Først må vi ta nullstille den. Og så tar vi... Death. Jeg tror jeg må ha plain hvit, altså. Den gjennomsiktig passer ikke så bra med... Current theme. You can disable capacity by killing. Jeg skulle ønske at det gir deg fullt liv, altså. Jeg får bruke noe handgun, da. Dude, og det drepte ikke han. Og det drepte ikke han. Eller hun. Vet ikke om det er hun eller han. Bullshit. I guess this is their idea of a warm welcome. Heal. Not looking so good. Ouch. Hvor kommer den fra? Og derfra, greit. Oi, fuck off. Hva sa botten min? Looks like it's promotion time for me. I'm gonna celebrate by turning your corpse into my private playground. Oh, the fun I'll have. La dida. Herregud. Bot, vær litt snill da. Oh, det var mange. Jeg har lagt inn masse sånne morsomme phrase. Så botten min kan roast meg. Oopsie. Nei. Jeg lurer på om jeg kan skyte derfra. Oh, fuck! Fuck off! Hvor kom du fra, liksom? Right. Damn! It's locked! Looks like we'll have to get creative. Creative? Hva mener du, da?
It was tanked. Hello, look up there. Nan? Blast or not? Listen. Okay, you stick tight to me, okay? Craft rifle bolt so 4 flash grenades. Do 50. Ooh, I like that. Jeg liker ikke den lensen der. Den er too dirty. Så bare 5 skutt med shotgun. Ja. Castle gate. Skal ned, ikke sant? Ashley. What the f... Be a little bit useful, woman. Unnskyld meg, bare la meg... Skal vi se... Runde jam. Yes. Duo bonus 1,2. 13,12. Det er jo lik bonus her også. Hva med... What? 17? Men det var ikke... Tretten. 16. Jeg trodde to like ga mye mer bonus. Men det gjorde det ikke. Så 17. Jeg heter Selvin sånn, og så selger vi den. Can be insert. Ok, så vi selger de to der da. Så shooting range. Sånt. What the flop? Det der var ikke rettferdig, ass. Cannon locked gate. Fuck off. Shit, nå er jeg død, ass. Nå er jeg såpass død, ass. The fuck? Ja,
Jeg ble blæsta med en gang jeg kom oppå da. Når jeg kom ut, så ble jeg blæsta med en kanon. I don't think I ever seen such a beautiful corpse. Catapults. You can kill, you can disable a catapult by killing the enemy that... Oh nei. Hvor mye ble resetta nå? Fader! Tuller du? Det er hele seksjonen, ja. Ooh, damn, Liam, my boy. Fuck off, boy! Oh, what the? What the flop? Hallo, kan det komme noe som bommer den, liksom? Ned da! Så hvis jeg dør, så må jeg gjøre hele seksjonen på nytt. Det synes jeg er litt teit. Being funny, are you? Blast me. Bam! What the fluff? Hallo, hallo, I? Jeg var på vei til å redde henne. Ok, det countes som en død da. For the night is dark and full of terror. Ok. Jeg må ha en... jeg må gjøre hele scenen på nytt. Jeg hater den delen. Fy søren, jeg må lage helt på nytt. Keybinds.
Ashley, det er control, ikke sant? Da skal jeg bytte keybind. Control. Kan vi ha... V? Nei. Ashley for help, da. H. Not looking so good. Døde han, eller? Selvfølgelig ikke. I guess this is their idea of a warm welcome. Det kommer flere, jo. Jeg skulle bare plukke opp det ene droppet. Var det flere? Her er så mørkt. Jeg venter til den blaster. Det den kaster. Kom igjen. Der. Good to go. Tar den. Oh shit. Kommer en som grapper Ashley, eller? Nei. Yeah, what about you? Nei, men fy fader da. Du er rett. Ja, jeg er fint. Ashley! Jeg får ikke hjelpe deg. Det får jeg ikke. Hey, wait, Leon! Du skulle hoppe rett etter meg, så... Kommer hun, eller? Der er du. Takk. Herregud. You hurt? No, I'm okay. Fy faen. Fy faen. Det burde ikke være lov. Burde ikke være lov, ass. Handgun, shotgun, attachable. Bolts. Flash. Vet du hva? Vi venter. Kan hende at jeg dør her igjen, ass. Da jeg gidder ikke å bruke tid på det, jeg bare slapper. Ja,
Hallo, FIFA. Drittspill. Fy faen. Anytime. Ikke dø nå, ikke dø nå. Umulig. Killing a pinsky and always a delight. Og så at man må restarte der også, liksom helt fra starten, det er irriterende. Nå har jeg dødd 4 ganger bare der, liksom. I guess this is their idea of a warm welcome. Hello. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Leon, you're hurt. Yeah, right. I know. Don't worry. Craft. Bolt, flesh. Hjelper ikke. Da, jeg skal bare blaste ham også. Kommer derfra, altså. This could work. Jeg tror jeg er nødt til å lære meg hvor jeg skal skyte, sånn at jeg ikke dør igjen, liksom. Let's go. Let's go.
Fuck off. Fuck off. Ashley. Ashley. Så död Ashley. Greit. Takk, takk, botten min. Takk skal du ha. Det der gokken. Canon, jeg skal søke opp. Enten så dør Ashley, eller så altså er jeg som ble drept av den kanonen. Resident Evil 4 Remake. Canon. Canon skip and route. Det går an å skippe den. Og nå begynner jeg å bli sulten. Nei, nå ser jeg på speedrun, ass. Nå er det død 6 ganger eller 5 ganger. Nej, men vänta lite. What? Så det var möjligt. Okej. Okay. Jag tror inte jag kan skippa det nu. Jag tror inte jag kan skippa det nu, nej. Skyter han. Ah, det er rett bak oss, ja. Og så er det der. Grab the cannon. Så er det til høyre, ja. Grab the cannon, så er det skyt til høyre. Skyt til høyre, kanskje til venstre også. Skal ikke skyte til venstre, da. Ikke til venstre. Vi tester en gang til. Døde 5 ganger, ja. Tilbake, da. Nei. Ikke her. Ikke her. Ikke der.
pod. Son. Fuck you. Så då är jag. Leon! Dude. Yet. Call me a loser again. You can change the game difficulty from the tab. No, thank you. Jeg tror bare den spillmekanik her veldig dum også. Det skal være mulig liksom å dø. Men da slipper jeg å løpe inn, da. Oh shit. Begynner å legge litt. Hvorfor det? Greit, vi venter. Vet du hva, jeg tar healere. Fuck off, fuck off. Drop the girl. Unnskyld meg, da. Slutt å dø. Her er det veldig mørkt. Okay. You hurt? No, I'm okay. Let's go, let's go. Shit, du drepte kvinnen. No food for you. You okay? Yeah, no sweat. Vent, var det? Er det mulig? Hallo? Er det mulig?
Ja da, träff mig igen. Hallå. Anytime. Ouch. Ouch. Get up, Ashley. All right. Yeah, I'm fine. Out. Herregud. Jag vill gå ner då. Den delen här var vansklig. Eller ikke vanskelig, men bare veldig dårlig. timed. Bolt. Her er 6 stykker. Jeg er 15. Craft. Åh, jeg har brukt masse handgun da, plutselig. Sniper, bolt, bolt. Jeg vil lage bolt, tror jeg. Lage bolt. Sånn. Hvordan har jeg klart å bruke? Liksom, jeg skjønner at jeg har brukt en del, men så mye, liksom. Rifle, flash, sniper. Trenger heal, ass. Den. Der, der. Nice. Og så insert, nice. Venter da. Handgun, shotgun, attachable mines. Du tar handgun. Og så har vi nok. Nei. To. Ut der. This place. Men det er jo, vent. Blue medallions. Tror jeg må sjekke, ass. Kan det være at jeg har gått glipp av noen? Jeg tror ikke det er noe her, altså.
eller sex gånger där, alltså herregud. Ja, ja. Green herb. Blue medallion. Destroy all the blue medallion at Castle Gate 306. En, två, tre. Se där. Jag har gått glipp av så mycket. Det är så bra. Sen. Där sen. Fyra. Ska vara en här uppe. Fish. Hvor er den, eller hvor? Der er den. Det skulle være noe... Där. Nice shot. Thank you. Resource. Hvor er den? Den finner jeg ikke. Der. Okay, det var alt. Nice, nice, nice. Okay, da kan vi gå ut herfra. Endelig. Større sted. Enda større trøbbel, vil jeg tro. Wow. Look at this place. I mean, it's old, but... It's creepy. I understand you, girl. Took care of a request, did ya? I can tell by the look on your face. Nice work. Got a selection of good things on sale, stranger. Nå teaser han meg, altså. Den eller den. Nå teaser han meg veldig. Her, selger de to, selger den. Your valuables won't do you much good in the grave. Kanskje jeg skal teste ut, altså. Om jeg skal ha den scopen eller ikke. Kaching! Repair, det trenger jeg ikke. Kanskje.
special offer. What you see is what I've got. Kanskje vi trenger TMP? Hva tenker dere? Kanskje vi trenger TMP? Til å blaste dem med skudd. Og så kan vi bare tune opp shotgun. Jeg får ikke så mye shotgun. A well-tuned weapon can make up for a lack of skill. De her kan vi... Åh, det koster så mye. Det koster så mye, det er det som er problemet. Ja. Sell. Ruby's all rubbish, it makes no difference. The price, well, that's our choice to make. Trade. 7 for high power scope. Eller trash map. My back is killing me. Years haven't been kind to us. Will that be all? Come back anytime. Drop resource ammo. Tror jeg går for ammo. Storage. Ta med den. Safe game. Greit, da har vi bestemt oss for å kjøpe Castle Map. Right. Og så har vi 4 skutt igjen, eller 4 sånn her. Og så kan vi vurdere litt å kjøpe den First Aid Spray. Greit, så kan vi fintune... A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. Skal vi kjøpe TMP? That cash in your pocket, or your life. Yeah. Easy choice, mate. Right, tune up da. Buy. Right, tune up. Handgun, shot. If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. Do power. Ammo cap. Reload speed. Der T. Den her 28. Så de to sammen tar jo alt jeg har da. Fire rate, great. We're starting to get an idea of your tastes. Great, son. Ni, har jeg kniv? Will that be pleasant? Trap. Ah, okay. Craft. Flash. Den teaser meg veldig. Den driver å teaser meg veldig med den her. Submachine, 30 skudd. Nei, fuck det. Nei, let's go. Locked, eller? A most warm welcome to my castle. Such a pleasure to finally make your acquaintance, Mr. Kennedy. Who the hell are you? Akkurat det jeg hadde tenkt å si. Please call me Ramon and allow me to get straight to the point. I would like you to hand the girl there over to me now. Yeah, fat chance, Ramon. The girl's just fine with me. Mr. Kennedy, Mr. Kennedy. Oh, han vet navnet mitt, jo. How novel. Nonetheless, you see, the girl must be ours. With a girl as the very source, your United States, and then
The entire world shall overflow with his grace. For that is the iron will of my master, the most holy, Lord Sadler. So then, you will comply. Lord Sadler? Oh, han ikke, yes. Han heter Raymond? Never. Og så hvem Lord Sadler da? How unfortunate. Do make sure our guest feels at home now that he has chosen death. Oh. Oh, sheesh. Leon? Just stay close. 1, 2, 3, 4. Oh, shit. Oh, shit, oh, shit. Nei, så har jeg ikke den. Kan jeg blast? Skal jeg blaste dem med grenade, eller? Vi blaster dem med... Eller vent da, det går nok fint. Vi bruker den. Wee! Oi, fuck. Fuck off. Ouch. Ouch, unnskyld. Det min feil. Hallo, slipp meg. Unnskyld meg. Hallo. F. Må du dø, eller? Tåler jeg en hit til, eller? Det vet jeg ikke. Det som jeg bruker ikke sniperen. Jeg bruker ikke sniperen. Jeg liker ikke sniper. Eller jeg liker sniper, men... Jeg liker ikke å bruke sniper, fordi... Det tar jo så lavt reload speed. Jeg tror jeg må ha... Hva er det for noe? Locked drawer. Der er boltsene mine. Her et sted. Handgun, nice. This way. Ups, det var ikke mening, det var ikke mening. Ja, greit. Be careful. Det var ikke meningen min. Der er boltsen min. Et, to bolts der. Jeg må bare sjekke. Ok, yellow plant. Cool. Treasure. Okay. No good. Selvfølgelig. Du, shotgun is hard to come by. 1, 2, 3, 4. Og så får jeg yellow plant. Submachine. Shotgun. Hva er det som skal for det?
11. Normal. Og den koster 5. Fun for a reason's welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. Greit, da får kjøpe den tilbake da. Jeg har ikke råd. Bang for your buck. I guarantee. Har ikke råd. Men jeg skal ikke selge shotgunen min. Ruby is all rubbish. It makes no difference. The price, well, that's our choice to make. Scope. Will that be next time? Buy something, eh? No, I'm not buying anything. Gunpowder. Åh, den, ser du den tid som er så mye? Nei, bolt, og så bruker vi sniper da. Bolt og sniper. Hva var det hun åpnet her? Der, ok. Men hvorfor skal jeg det når jeg kan... Han ikke, nei. Look for another way around. Nei, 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 nei. Oh, I don't trust this. Don't trust this at all. Treasure. Ser ut som at vi skal den veien. Jeg bare sjekker hva som er her. Åh! Elegant perfume. Ok, sell only. Ok, da kan vi bare selge tingene. Welcome. What can I interest you in? Thank you. Ching. Jo. 4. Men da så, da har jeg noe råd til å paye den tilbake. Hoho! You got through the crowd with that right there. Eit, og så må jeg ha den stokken her. This will help you put them in their place. Resource. Anything will come back, any... og så... Nå ble det litt fullt her, altså. Sånn har vi den. Craft, få lage litt machine gun ammo da. Flash rifle. Sånn, fornøyd. Laser sight. Not done. Right. Eat time.
register shortcut. Fire da, altså. Jeg vet ikke hvor lang det kapitlet er. Jeg har ikke lyst til å spille, liksom... Eller jeg har lyst til å spille, men liksom... Jeg har ikke lyst til å spille så langt kapittel heller. Jeg vil spise. Dungeon. This place is creepy, bro. Yo, hei. Velkommen. Ja, det ser ut som det er jamma igjen. Jeg aner ikke. Jeg tror jeg må bytte den, ass. Hva skjer? Welcome. Hei, nei, der kom den. Nå kom den. Nå må jeg refreshe den. Welcome. Ja, nå kom den to ganger. Vært ute. Hva har du gjort da? I was awoke in the middle of the night once again. It's those awful noise coming from the basement. The sound of nails crawling at the stone wall and riffing moan of curse. That man harbors enough hate to ruin this world. He once served the lord of the castle as the torturer, like his father and his grandfather before him. It's one of the more unsightly legacies left by Salazar family. Even among his family, he was special. He enjoyed his work wholeheartedly, and had talent for it. He was gifted at tormenting others. His abilities soon attracted the master's interest, and when he took him to the dungeon, no, I can't write anymore. I don't want to recall what happened down there. My mind can't take it. It will break me. I was ordered to attend to him, to feed him, dispose of the filth, all while listening to the wretch voice every night. I can't take it anymore. I had enough. I will not tolerate one more night in this castle. I shall leave tomorrow, so far away, where that voice cannot reach my ears. Okay. Kjørte motorsykkel. Har du lett motorsykkellappen, eller er det tung? Poor bastard. That's no way to go. Tung. Jeg vet, jeg har ikke lært meg at jeg liker det. Jeg trives i bil, ass. None shall escape. Ja. Jeg vet ikke, men jeg har en sånn følelse at jeg bør lære meg motorsykkel og ta motorsykkellappen. Siden Stefan min driver med mye sånn motorsport. Jeg mangler en grønn. Ja, han driver med å fikse sykler og kjører motorsykler da. Og så har sånn ferie i utlandet. Med det, så... Locked gate. Vi skal nok ned. Jeg har lyst til å finne ut om jeg kan gå der. Treasure.
Det er nok toppfloor under den der. Right. Oh! What was that? Do they keep animals down here or something? Ta lappen. Kostig. Koster mye, faktisk. Jeg har moped, da. Liksom... Med... Den er jo med... Bilappen, men... Så jeg prøvde å kjøre litt med bilen, med mopeden da, og så det var, jeg vet ikke, det synes ikke det var så gøy. Trives mer i bil, altså. Så hva skal du i påsken da? Dungeon key. The light is lost. Sikkert slåss mot han. Han som lagde den lyden. Ok, så han er blind da. Shit, bro! Chill! Handgun? Oh shit, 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 jeg dør. Hallo, kan du... skal vi se... Jeg har jo maskingun da. Shotgun fikk jeg nå, da får jeg reload den. Bruker sniperen litt da. Stakkars sniperen min. Kan du snu deg? Vet du, la meg gå rundt da. Blir digg med sommer. Ok, det var ikke en option da.
God. Kan jeg gi alle boltene mine tilbake? Ok, en rød ruby. Så er det leie minus tre, ja. Ja. Men det er blitt varmere nå da, liksom. Påsken da. Craft. Du, det der er 14, 50, nice. Bruke machine gun litt. Trenger heal. Ingenting her. Sjekke om det var noe treasure. Ok, så det er lengre opp her, treasure. Nei, jeg ble ikke med på hytta i år. Eller jeg fikk ikke være med. Fikk ikke være med. Trist. Der! Den er green herb. Bam! Bam! Oh! Nice. Da får vi runde det spillet i påsken. Og så har jeg så lyst til å skjønne hvordan man coder da. For jeg har så lyst til å lage den der... Den der VTuber AI. Men jeg skjønner ingenting, liksom. Jeg har kommentert på videoen hans tre ganger. Og han sier liksom, alt er i description. Jeg skjønner jo ingenting. Det hjelper ikke at alt er der når du ikke skjønner det. Det er du. Hva har du? Ok, Nothing. You were right about the animals, though. Jeg lurte på om det var locked drawer, square locked box, trash. Ok, det var bare her, ja. Plak. Pastas. You okay? I'm fine. Du skulle ikke til TG i år, da. Jeg hørte at det var i helga. Eller er i helga. Jeg skjønner ikke greia å betale for å lane. Det er liksom... Betale for å sitte inndørs, og så... Du er ikke sosial engang. Fordi du sitter og gamer for seg selv, liksom. Da kanskje du møter noen folk når du bestiller pizza, eller noe da. Gå på doke. Jeg hadde ikke tatt med setupet mitt til et sånt sted. Koster jo alt for mye. Craft. Handgun, shotgun. Vi venter med shotgun, da. Eller... Jeg har lyst på den, da. You can always get what you want. Trash.
treasury. Wow. Look at all of this. Gunpowder. Shotgun. Shotgun. Hvor shotgunen min igjen? Skal... Vil du at jeg skal snakke med henne, eller hva er greia? Nei. Å nei. For image. Bet you could ring those gongs by shooting them. Bet you can ring those. Ah! Nei, jeg er så dum. Den var ikke der, nei. Unnskyld. Så... Snake. Hvor Eagle? Der er den. Slangen er der. Tror jeg må nok inn her, altså. Er det noe hint, da? Det er fire kniver. Jeg har bare tre. Right. Jeg tror den gull. Den sølv, vil jeg tro. Jeg har ikke peiling, det er bare instinkt. At den kanskje rustet. Det har ikke den. Vent, rustet sword. Iron sword, golden sword. Kanskje gå på armor? Han har gull armor. Sølv. Og den... Rusted. Stemmer ikke. Du
to oh, vent. Den ser der. Det sikkert det jeg trenger nå, vet du. Der er den! Fy søren, jeg så dum. Jeg så dum. Den andre er bloody da. Greit, da tror jeg skjønte det. Så... Jeg føler meg veldig dum, ass. Tallet 6. Bladet. Helt sånn. Well, it's just a replica. Sånn, så tror jeg den skal være der. Boom. Oh, what? First try, yay. For den dreper jo noen, så da blir det blod på den. Den ligger i graveyard, så den er rustete. Gi mening. Den gikk jeg bare basert på kostymen. For han hadde gull arm, liksom, ja. Nice. Treasure der. Powder. Resource. Oh, bite you. What? Come back. Oops. Craft. Fire. Jeg har ikke så mange slots nå, altså. To heal. Den der tar så mye plass. Jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke den, men... Ja. Vi får se. Vi får se. Gunpowder. Urb. Ok. Følelse på at det blir en fight her, altså. Jeg tror jeg bruker den. Den og slangen. This is the same room as before, isn't it? Guess we just circled around. Head for the court. Er det slangen? Nei. Det er stag. Her står det... Er det mermaid, eller hva er det for noe? Merfolk, tror jeg det er. Slange og merfolk. Men hvor er... Hvor er slangen? Jeg dropper ikke ned, nei.
Breaking ned her heller. Chambers. Vent, jeg har en idé. I got an idea. Hva hvis jeg løper og tar slangen, og så tar jeg merfolk her? Men det er merfolk her også. Hallo? Hallo? Det høres sikkert ikke sammen. Ser du? Nei, det hører ikke sammen. It doesn't belong together. Blir den resetta da, eller? Jo, den gjør det. Leon, what are you doing? Oh! Don't even think about trying this yourself. What? Me? As if. What? Okay, det var ikke i tanken min. Seriously, who does that? What are you, my mother? Jeg trodde man bare hopper ned. Jeg visste ikke om man hopper over. Det tenkte jeg ikke på engang. Det er bra at jeg prøvde ut det. Litt da, kan jeg sell Nei, det går fint, vi går ned. Golden hourglass. Ok, det er altså bare for sell, right? Drawer. Welcome. What can I interest you in? Nothing. Dungeon key, bracelet, golden thing. I'll buy almost a deal well struck. Viper. Jeg kan jo bruke. Oi. Right, repair. Good as new. TMP. Skal vi gidde å oppgradere den max, eller? Shotgun, ammo, greit. Jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke den så mye. Vet da. Ammo cap, reload speed. Selv. Jeg kan selge Viper til 2000. Custom case. Nå har jeg resale value, munis and gunpowder, magnum craft bonus frequency, health from whisper, shotgun shell craft bonus. Jeg kan ta
kommer ikke til å selge de der, så... Lent, kanskje jeg skal selge Viper. Welcome. Tune up. Jeg mangler akkurat det, ja. Da får jeg 2000 for det. To suit your specific needs. It's a thing of beauty, isn't it? Suit yourselves. Nei, jeg tror vi trenger mer liv også. Da tar vi... Fjerne den. Og så tar vi Viper. Helt til høyre. Sånn. Og så kan vi... Resource, kanskje. For den bruker machine gun, sniper, bolt, flash. Mens den andre bruker handgun, shotgun. Nei, jeg tror det går bra. 53. Flash. Oi, her er det ganske fullt, ass. Skal vi gidde å save? Jeg har brukt 2 timer på den delen her. Jeg er ikke ferdig med kapitlet enda. Skal vi bare rett frem? Det tror jeg ikke, ass. Det kan ikke være. Det er jo låst. Head to the courtyard. Hvordan... Hvor hoppet jeg ned igjen? To... Der var det. Så... Ah, jo, her var det. You got to come. Gunpowder. Submachine. Så kan jeg lage rifle. Nå bare mater de meg med submaskinen. Ok. Oopsie. Salutations, Mr. Kennedy. Are you ready to hand over the girl? Nope. Not this guy again. I'm taking delivery of preparing some entertainment. Without further ado, the gallant knight protects the princess bear. Be careful. Oh shit. I'm not going in there. Not yet. There are some parasites that have the ability to control their host. This is basic knowledge among most biologists, but not much is known as how the parasite do. The following is a list of several such parasites. Dicro
Dicroelium. Once the larva of the parasite migrates to the estophagus, they alter the behavior of the ant. When the temperature drops to in the evening, during peak gassing hour, the infected ant climbs to the top of the plant. Okay, det är akkurat som Last of Us där. Galastomum. The larva of this parasite makes their home inside the brain of a fish such as the yellowtail and the parrot bass. Once infected, the fish makes its way up to the water surface where it will swim until eaten by a seabird. What? Det har jag aldrig hört om. Okay. Lauchorchlordium. The parasite sprocus develop in the snail's eye stalk where they present like worms. Och den har jag sett för. Som att the snail driver och blinkar med ögonen på maten så blir den spist av en ful. We complete this metaphor into an adult. Så blir den spist av fulen och så blir den bärsad ut igen och så går cirkeln om igen. Ja. Märkligt att det är en typewriter här då. Stängt, ja. It's locked. Så det är nog lurt att save, vill jag tro. Ska vi se. Och så har jag den. Och sniper. Føler seg at jeg trenger sniper her, altså. Hei. Det er main hall, jo. Her har jeg vært. Så jeg må ned dit, ja. Neit. Her kommer det waves. Her kommer det waves, ass. Jeg ser det allerede, ser jeg. Hvor? Hvor? Upsi! Upsi! Ouch! Fuck off! Reload! F. Bam! Oj, jag trodde det var Ashley. Fy sön. Håll käft. Där. Oj, what the? Djur. Oj, där var det en till. Unnskyld meg. Shotgun.
da er tom for den. Håper vi får crafte litt mer. Perfekt. Reload. You okay? Yeah, I'm fine. Si at vi er ferdige her, right? Finne en sånn handle, ja. Og så gikk vi tom for ressurs. Viper healer max. Den healer... Submachine. Skal det være submachine eller bolt? Ut, ass. Det er ganske mye å plukke opp her, da. Grenade der, og... Så jeg hører dem, men jeg ser dem ikke. Ashley? On me. Got it. Give me some space. Give me some space, okay. Yes. Skal ned dit, da. Det er litt mange greier. Du, den treffer jo han ikke, jo. Jeg kommer ned der, tror jeg. Ok, jeg kommer ned der. Men det har en resource her, da, som jeg ikke får plukke opp. Eller jo, det får vi. Akkurat. Hei, har jeg... Og sånn, da jeg plukker opp den. Så da har jeg... Volter, da. Skal ned her.
powder. Nå er absolutt fullt. Kan ikke jeg bare drepe det herfra? Så slipper jeg å gå ned. Ok, tom for skutt der. Shotgun har vi litt. Sniper skulle jeg gjerne hatt. Ikke nok. Jeg kan lage bolt da. Right, da har jeg bolt. Range, det er enten pistol eller den, da. Ouch. Jeg skal dit. G. T. T. Det viser ikke hva som er der. Litt av en pyse. Jeg orker ikke å gå ned. Jeg liker ikke når alle løper mot meg. Og liksom bare... Ok, Nå har vi mange, altså. Det var ikke noe sånt at det var en barrel her i sted. Nei. Det er to der nede i hvert fall. Skulle ikke være en tredje mann. Koffen. Og så er det to der. Som jeg kan kaste flash grenade på, tenker jeg. Alright, let's go. Machine gun. Nice. Shish. Da er den ferdig. Da har jeg... Hey, handgun. Nice. Lager flash. Nei, søren. Handgun da. Right. Og så tar vi en flash om vi trenger det. Den er jo så calm. Handgun. Ingen sniper. Ingen av den. Jeg sier at den er... Det er søppel, ass. Jo. Unnskyld. Fire skutt her. Så kan jeg bruke den. Da har vi den der i tilfelle. Sjekker. Før jeg trigger nå.
boot knight. Og den kan man lage... Nei, kan ikke lage noe. De plukker opp gunpowder, ok? Attachable mines. Jeg lager attachable mines, ja. Sånn, hvis det er den. Close. Og da skal vi enten... Vi skal ikke åpne, vi skal hit da, så til venstre. Der. Åh, fuck off. Fuck off, fuck off, fuck off. Shit. Shotgun. Get off. No one take Ashley, okay? You hear me? No one take Ashley. Ouch, ouch, ouch. Dør den ikke? Ouch. Fuck off. Hvem er det? Der er han. Sniperfyr. Ouch. Fuck off. Fytti rakkeren. Ouch, hvem er det som skyter på meg? Craft. No. Attachable mines. Jeg har ingenting. Craft. Hit equip. Flash shotgun har vi. Attachable mines, ok. Så har vi handgun. Så attachable mines da. Equip. Med attachable mines. Så skal vi bruke viper for heal. Oh, nice. Nice. Da har vi... Yeah, no sweat. Shotgun. Også handgun. Bruke handgun da. Der er boltene mine, nice. Men jeg vet ikke helt hva jeg skal. I midten skal jeg. Ikke resource, nei. Touchable mines, okay.
Stick close. Got it. Spread out. Okay. Vamos a usar por mí. Quick. Awesome. We're not out of the woods yet. Oh, nei, jeg har ikke sniperskudd. Sørna. Jeg vet at den delen her krever sniper. Men da suger det litt for meg da. Resource. Attachable mines, nice. Kan ikke bare skyte fra avstand. Hvor dotten min? Så kan jeg se på kartet hva jeg trenger. Er det en vase? Nei. Nei, det kommer ikke opp. Never mind. I was being smart. Der, rifle. Så en gang. Men det kommer jo shotgun, handgun, attachable mines. Jeg tror jeg tar den, ass. Powder. Handgun. Det hjelper ikke å gi meg gunpowder når jeg ikke kan crafte noe. Nei. Så den da. Attachable mines. Quick. Hidden platform? A little over the top, don't you think? Hope you can come on that family. Go. Vent litt. Begynner med sulten, ass. Spiste bare lunsj. Cover you! Don't stop! Det hjelper ikke i det hele tatt. Ikke det er noe med flank. T-min drar å skru seg av. Kan du vente litt, Ashley? Ikke løp så fort.
movement. Oh shit da, slutt. Slutt, slutt, slutt. Tomt. Hang on, I've got you. Igjen. Så lenge ingen kommer nær meg, så går det bra. Where are they? There. Let's go, let's go. Let's go. Got it. Jeg lakk venter ikke på de to oss. Ashley, are you all right? Yeah, thanks. Du mener at de kommer? Kommer de? Ser ut som de kommer. Kom da. Nei da, vi må plukke opp resten. Han droppet jo nå. Det er ikke flere. Nei. Yes. Very good. Jeg var veldig redd den delen her, altså at den ble alt for vanskelig. Heldigvis var den ikke så ille. Jeg tror jeg selger den her også, TMP. Så gir den meg jo, den gir meg liksom mulighet til å bygge den, vet du. Ok. Oh, bonus, nice. Nei, jeg har jo mer. Greit, unnskyld, da kan jeg... bruke opp det. Og selge en. Jeg orker ikke å ha. Der, attachable mines. Nice. Bruker den. Kanskje vi kan lage noe. Nei. Flash grenade. Reload. Shotgun. Da bruker vi opp fire, ja. Handgun.
attachable mines. Oh, the choice is tough, bro. Over here. Okay. Okay. Då får jag läsa det på. Courtyard. Hey, you sure you're good? Yeah. Føles ikke sant. Looks like the right place. You okay? I think so. Instead of worrying about her, worry about your own skin. Oi. Foolish little lamb. What? Hvem som jernvask kontrollerer henne? Ashley. Ah. Wait. Yes, det er noen som mind control henne jo. Fjernstyrer. Søren da. Fy søren. Her døde jeg mange ganger. Jeg tror jeg døde 6 ganger. Bare på grunn av en dårlig... Den der kanon, eller hva det er for noe. Som at man starter helt på nytt når man dør. Chapter 7. Defeat with submachine gun. Ah, det var en greie. Overkill. 6 ganger, ja. 66, 2,5 time. Chapter 7. Er det 18, 19, nei. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så vi har 9 kapittel igjen, da. 9 timer gameplay. Det er omtrent. Sikkert mer. Typewriter. Storage. Jeg tror jeg selger den etterpå, ass. Men den gir jo så mye, det er det. Men den sløser mye og tar mye plass, så kanskje bare fjerne den stokken. Ja, vi får se. Resource eller handgun ammo? Submachine, rifle... Og flash. Flash har jeg nok av. Jeg har lyst på små ressurs, den der. I stedet for store. En sniper. Sniper har vi nok. Så handgun ammo da. Greit. Safe.